Ja, Lars Daniel. Nå... Hei. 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 Ja, nå skal vi jo snakke om perioden 15 til 20 år. Ja. Jeg spoler tilbake. Jeg prøver å... Husker du noe? Gud. Nei, så beklager. Det er lov å ikke huske noe, Jan. Men en ting i hvert fall. En ting som var fabelaktig med den perioden er at alt var for første gang. Ja. Nei, vi må begynne på nytt igjen. Beklager. Jeg synes det var en veldig fin åpning. Ja, så det var sånn litt rar og gøy. Ja. Det er bare jeg som... Da må vi bare... Da tar vi en gang til. Det var som jeg var på gjest på det der språkshowet til... Ja, på NRK. Språkshow. Eite språkshow var jeg gjest på. Ja, du var gjest der, ja. Det snakket om å være reklamestemme. I TV-maskinen. Ja, det var heldigvis uten publikum på grunn av korona. Ja. Men da var det sånn, hadde hun en flott intro, og jeg kom inn og satt meg i stolen, og så stilte hun første spørsmål, og så begynte jeg bare å le. Fordi det var som om jeg så på TV. Altså, det var som om det var i TV-programmet. Ja. Og så måtte jeg plutselig si noe for at det skulle fortsette. Ja. Og det var akkurat som jeg var helt uforberedt på det. Men tok dere åpningen en gang til, da? Ja da. Og i løpet av opptaket så ramlet jeg ut kanskje 10 ganger. Eller noe sånt. Alle dager. Men de klippet jo veldig fint til. Ja. Det så bra ut. Men det er litt sånn i dag, kjenner jeg. Ja. Går det, eller er det... Jeg vet ikke. Ja, det går. Ja, unnskyld. Nei, sånn, ja, vær så god. Nei, men du... Da er jeg klar, kanskje. Hei! Hei, Lars Daniel. Hei, Jan. Hei. Ja, vi skal jo snakke om perioden 15 til 20 år. Ja. Ja, en tid jeg på mange måter skulle ønske jeg kunne ta om igjen. Med den erfaringen jeg har i dag, da. Ja. Det er jo det her, og jeg tror det var Knut Hamsun som kom inn på det her med at når det er ung, så er alt for første gang. Og det er jo det som er så vidunderlig, nettopp at alt er for første gang. Det er blant annet første gang noen tar på deg med hensikt. Ja. Det er vidunderlig å bli tatt på med hensikt. Det husker jeg veldig godt. For der var det en... Jeg flyttet hjemmefra når jeg var 17 og bodde i et kollektiv sammen med noen venner av meg nede på Grünerløkka. Du var ukysset da? Da var jeg i og for seg ukysset, i hvert fall når det gjaldt menn. Men jeg oppdaget at det var en sånn cruising-område rett utenfor der hvor jeg bodde, i Sofienbergparken. Ja. Og der traff jeg en mann som ble med opp i leiligheten. Og da var jeg kjempenervøs. Det var jo lovlig, ikke sant? Fordi jeg husker da jeg ble 16 år, så på bursdagen min så sa min bror under i bursdagsselskapet over bløtkaka: ja, nå er du lovlig. Og husker jeg bare rødmet og syntes dette var oi. Men du var 17. Ja, det var jo lovlig, men for meg var det jo veldig forbudt, fordi jeg var jo langt inne i skapet. Ja, riktig. Så det var jo skittent og syndig og alt det der. Nei. Og du hadde med deg en mann rett og slett opp i leiligheten. Han var noen år eldre enn meg, men jeg sier han var 5, 6, 7, 8 år eldre enn meg. Men han la en hånd liksom på låret mitt. Med hensikt. Ja, når han så at jeg var veldig nervøs. Og så sa han: hjelper dette? Nei, hjelper dette? Og det sa han med han visste at det hjalp. Og jeg kjente en sånn varme som strømmet gjennom meg. Jeg ble helt rolig. Og så kunne han gå videre. Men det var første gang. Noen berørte meg med sånn begjærlig. Ja, det er fantastisk, for du føres jo inn i
seksualitetens og kjærlighetens rike. Og den reisen kan man kun ta alene. Ikke sant? Din mor og din far kan ikke liksom lille Jan eller lille Rita her, nå skal du bli med en tur her, for nå skal du ha sex, nå skal du få knulle, ikke sant? Nå skal noen ta på deg. Så du må inn i seksualitetens og kjærlighetens rike alene. Og jeg husker jo at ofte i den alderen så det heter seg at du springer ut i full blomst. Jeg følte at jeg hadde sprang ut i kvart blomst eller sånt der, fordi jeg følte at jeg synes jeg selv var stygg. Jeg kunne ikke skjønne at noen kunne synes at jeg var attraktiv. Jeg var fryktelig bekymret når jeg var i denne alderen, altså 15-20, i hvert fall 15-16-17 år da. Jeg var veldig, veldig bekymret for at ingen skulle ha lyst til å ha sex med meg. Det gjenkjennelig. Ja, faktisk mer det enn å finne seg en kjæreste. Men poenget at det her jo helt naturlig også, at man redd for disse tingene, fordi de fleste, når de i tenåra, de har jo ennå ikke blomstret fullt ut. Altså, de har ikke fullt ut blitt seg selv ennå. Og hvis du hører på veldig, veldig mange kjendiser, så forteller jo, og de kan jo være smellvakre og se ut som den Reima, hvis det et kvinnfolk, hva sier man en mann? Ikke den gubben, sier man ikke, den Reimen? Nei. men Kjekkassen? Den kjekkassen Reima høres jo altså veldig gammeldags ut. Da. Men poenget at ofte kjendisene, de snakker gjerne, de aller fleste forteller at de gjerne var nerdete og hadde et dårlig selvbilde og ikke følte seg noe særlig, liksom, gjerne i denne alderen. Du har jo den der i tenårene, du har den der kjekke gutten i klassen og den der søte jenta, for å bruke de her ordene igjen da. Som liksom de kule og de som inne og sånn, men de veldig ofte, det blir det liksom ikke så veldig mye av senere, jeg har inntrykk av de blomstrer gjerne kanskje da, mens de som gjerne senere, som sagt, blir de mest interessante menneskene. De som må kjempe litt mer i de årene. I de årene. Det de gjerne som blir noe å skrive hjem om senere. Det min. Men vi har jo dette med forelskelsen. Forelskelsen, ja. Jeg må jo bare skyte inn at jeg kjenner meg igjen i det der også. Og jeg ser jo tilbake på gamle klassekamerater og andre som at det litt sånn. Litt sånn som du sier, men det også litt fordomsfullt når jeg sier det da. Det litt fordomsfullt, men du vet at noen blomstrer ikke fullt og helt før de ofte blitt 30-årene. Personlig, jeg synes at jeg så aller best ut da jeg var i midten av 30-årene. Jeg husker jeg var på tur i Kjærlighetens by. Du kjenner hvilken by, du vet hvilken by det var? Det var Paris. Ja, selvfølgelig, Paris. Og da husker jeg og jeg kunne jo ikke engelsk, men pariserne var veldig opptatt av meg. Jeg fikk masse, jeg ble sjekket opp overalt, og det var fantastisk da. Og da var det jo selvfølgelig kjærlighetens internasjonale språk som gjaldt. Da trenger man ikke å snakke fransk. Nei. Men så det kan komme senere, men så har vi jo det her med forelskelsen da. Det jo noe med, hva skal man si om forelskelsen da? Jeg forelsket meg jo veldig, veldig, veldig da jeg kom opp i tenårene, men dessverre så var det ikke gjengjeldt da. Vedkommende ville ikke ha meg. Og i de årene der så gir du ikke så lett slipp nei. Da? Nei, det blir jo gjerne hengende fast i det. Det satt en stund. Det var et burning, men jeg møtte jo ikke den store kjærligheten før jeg kom opp i 20-årene. Så det kan også skje senere da. Det trenger ikke å skje litt vanskelig å si disse ordene her. Det trenger ikke nødvendig. Altså det som ikke skjedde da jeg var 15
mellom 15 og 20, som den perioden vi snakker om nå, det skjedde senere. Ja. Jeg begynte, kan du si, jeg ble horete i begynnelsen av 20-årene. Jeg skjønte at det var ikke noe vits å bare gå og vente på at noen skulle liksom, her måtte jeg trå til selv. Og så møtte jeg den store kjærligheten, enda senere i 20-årene. Og så falt jeg på plass som menneske, altså både nedentil og oventil, enda senere enn det igjen. Så ting kommer sakte, men sikkert. Men hva kan vi si om dette, Jan? Altså min erfaring er at, nå snakker jeg veldig mye, jeg beklager. Ja, det helt i orden. Ja. Jeg tenker på lignende erfaringer da. Jeg hadde jo den store kjærligheten, den dukket jo opp for min del etter at jeg var 20, men jeg tror jeg mentalt hang igjen litt grann, fordi jeg som homse kom ut etter at jeg ble 20, men da fikk jeg på en måte den tidsperioden som vi snakker om nå, 15-20, den varte liksom opp til jeg ble 25, den. Ja, jeg skjønner. Det ble forskjøvet. Ja. Det jeg vil si når det gjelder kjærlighet, er at hvis du forelsker deg i en person, en kvinne, eller en mann, eller det er flere kjønn, er det ikke? Jo, det er mange kjønn. Det er over 100 kjønn, Jan. Det er over 100 kjønn. Ja, det er kanskje litt overdrevet. Ja. Hvis du forelsker deg, og hvis du forelsker deg i en person og vedkommende ikke vil ha deg, da er en naturlov, da er ikke vedkommende interessert. Det finnes unntak, selvfølgelig, men det er sånn at... I all hovedsak så klarer du ikke å snu meningen, eller altså du får... Det er som å være kåt på en person. Enten er du kåt på en person, eller så er du ikke det, ikke sant? Og poenget er at hvis en person ikke er forelsket i deg, som du er forelsket i, ja, det er ikke vedkommende forelsket i deg. Enkelt og greit. Ja, for å si det sånn, hvis det skulle være noen unntak, så må det jo være akkurat det at du ikke viser særlig interesse. Da vil kanskje hvis det skulle være et unntak, så vil de jo komme etter deg på et eller annet tidspunkt da. Ja, at du snur. Ja, altså hvis jeg ville vært veldig forelsket i deg og holdt på å mase på deg på alle mulige måter hele tiden, så er jeg jo ikke så interessant. Men hvis jeg viser totalt ikke noe interesse for deg, så kan det hende at det trigger et eller annet. Det kan det, men det er ikke et råd man skal følge. Nei, hør på Lars Daniel. Som oftest så er folk som ikke virker som de er interessert i det, er ikke interessert i det. Det er hovedregelen, og så kan det være som du sier, det kan jo være ikke sånn som du sier da. Ja. Min store første kjærlighet varte kort, gjengjeldt, og så ble det slutt. Men jeg var veldig forelsket fremdeles, og jeg ga meg jo ikke. Nei. Så jeg gjorde jo liksom jeg oppførte meg jo helt idiot. Ja. Og det var jo ikke... Det var jo i veldig dårlige resultater. Ja, men Johan, du var ung. Du var ung, ukysset på mange måter. Sjelig ukysset. Ja. Nei, altså, og så har vi det her med kjærlighetssorg. Min erfaring med kjærlighetssorg, til og med den største kjærlighetssorg, like stor som universet, den går også over. Ja, akkurat. Ja. Hold ut, ja. Jeg er jo enig i det. Men det kan vare og rekke, da. Men den går over til slutt. Ja. Heldigvis, det er min erfaring. Og etterpå så er det sånn at man tenker alle dager var verden forelsket å være forelsket i den idioten der liksom. Altså, det blir jo sånn det kjenner jeg meg også igjen i. Ja. Jeg har hatt noen sånne forelskelser som er vanskelig å fatte i ettertid. Da har man jo den her perfekte kjæresten da, ikke sant? Den der drømmen om, jeg drømte om at skulle treffe en sånn pen ung mann som oppegående og selvfølgelig og tralalala og så skulle vi bo sammen i vårt lille paradis da, til vi ble gamle da. Og være like lykkelige hele tiden. Ja. Men det er jo sjelden sånn. Nei, han dukte jo ikke opp. Og poenget er jo det at
Til og med den nå må jeg beklage for å si det til et ungt publikum som hører på dette her, eller ser på dette her, at til og med den perfekte sexpartner finnes ikke. Nei. Kanskje perfekt første gang, andre gang, tredje gang, men så slutter det sakte sikkert å være perfekt. Og den perfekte kjæresten finnes ikke, men vi har den der ideen om det perfekte i hodene våre da. Men erfaringsmessig så må jeg jo si at den dypere kjærligheten finnes og utvikler seg når man har satset sammen en stund, og så det denne starten, den forelskelsen som sterk i starten, den vil antageligvis dabbe av litt. Avtagende. Men så kommer den der litt dypere greia. Ja, kjærligheten. Og den kan være veldig fin. Men han eller hun ikke perfekt. Forholdet ikke perfekt. Og det vil jo ikke være. Og da det jo det gode gamle ekteskapet. Det kanskje litt lurt da. For da det jo liksom til døden skiller oss av, og i godt og i tykt. Det ring? Ja. I tykt og tynt. Eller hva det nå heter. I gode og onde dager. Så hvis man klarer, men det må jo være en balanse. Hvis det blir veldig mange onde dager, så må man gi slipp, altså. Så da må man jo hoppe av. Men ellers må man prøve å løse ting. Og da vil man jo, hvis man klarer å løse ting, så blir man jo mer og mer styrket, og den der dype kjærligheten blir større og større. Så... Men man må ikke drive og eie partneren sin, altså. Nei. Man må holde på friheten. Nei, jeg traff ikke mitt livs virkelig store kjærlighet før jeg var 40. Jeg hadde jo ligget meg gjennom halve Oslo. Bare få år siden, altså. Ja, bare få år siden. Og du vet at jeg hadde prøvd og ikke prøvd, og alt mulig rart. Og vært slem og ikke slem, og alt mulig rart. Men den kom da den kom, hvis du skjønner. Men han, min kjæreste, jo ingen perfekt person, og det dessverre ikke jeg heller. Og hele poenget, det veldig, veldig sant, fordi at drømmen om det perfekte da, det jo noe som vi har som et merkelig ideal oppi hodene våre, og det interessante jo at ofte de samfunnene faktisk som minst perfekte, det de frie samfunnene da. For da har du også frihet, ikke sant, til å du har retten til å være feil, og du har retten til å handle feil i frie samfunn. Og sånn det også i frie forhold mellom mennesker. Om det to kvinnfolk som sammen med hverandre, to mannfolk, eller en mann og en dame, eller hva man for noen ting, nettopp i det at du har rett som partner, du har rett, og din partner har rett til å være feil også. Ja, til å handle feil, og noen gang være feil. Til å være litt for tynn, eller for tykk, eller dum, eller for klok, eller eller gi for mye, eller gi for lite, eller etc. Make sense. Make sense. Men det veldig bra at du sier, fordi man skal være litt klar over det, fordi man veldig redd for det, så man tilpasser seg. I hvert fall i starten, at man veldig sånn, nå skal jeg være det bildet som han oppfattet hele tiden. Altså, det like greit å være tro mot seg selv helt i starten, så at ikke ikke går i feil retning. Da. Og det veldig, veldig viktig. Man ikke må spille et glansbilde. Hvis du møter en person som du interessert i, og kanskje har sex, så det kanskje med, for ofte det sånn at man blir kjent med hverandre kanskje på den måten, at man føler at man jeg for tjukk, eller jeg for tynn, eller rumpa mi sånn og sånn og sånn, og du prøver å skjule ting litt til å begynne med, ikke sant? Og du prøver å gi et idealbilde av deg selv da, for at han eller hun skal bli interessert i deg. Du promper ikke. Nei, riktig, eller raper, og så videre, og så videre. Men ikke sant, men sakte, men sikkert, så må du jo avsløre deg selv, og du avslører deg selv i forhold til den kjæreste. Og så det her med at, fordi du har jo det som du sier, det jo disse mange måtene å møtes på, at du møtes via den der sånn, internett, eller du møtes på sånn date, ikke sant? Og så eller så møtes du seksuelt først, eller du møtes, det så mange måter man møter hverandre på. Kanskje man venner først, og så blir man kjærester, og så videre, og så videre, og så videre. Og da det jo det her med å fremstå mest mulig som attraktiv, ikke sant? Å være
penest mulig, eller sexest mulig, eller klokest mulig, eller ha mest mulig kunnskap, eller være rik og være vellykket. Alle disse måtene vi ønsker å være interessante på for en partner. Da. Og så sakte, men sikkert så kastes klærne, ikke sant? Fordi du avsløres når du sammen med en person. Da. Ja, og så sitter vi til slutt i hver vår joggedress og spiser sjokolade og ser på gullrekka på fredag. Ja. Og promper og raper så, jeg tenker at det for å spøke litt, men det kan være fint også gjennom forholdet når man da liksom blir trygge på hverandre, så kan man godt innimellom ta seg sammen litt igjen. Og liksom gnikke litt på det glansbildet som du opprinnelig var. Kan være litt forfriskende da. Helt enig. Nei, altså det jo det at det tok jo tid før du fant en kjæreste, og før jeg fant en kjæreste. Og det ble jo selvfølgelig mye onani, et liv i onani. Det jo greit det også. Ja. Men det noe med at som jeg tenker veldig mye på, det på en måte nytelsen for nytelsens skyld, fordi veldig, veldig mange unge mennesker, de ofte veldig konservative. De veldig sånn, nei, jeg skal ha liksom en partner, han eller hun skal se ut på den og den, eller hen skal se ut på den og den måten å være sånn og sånn og sånn. Og så nekter man seg selv på en måte øyeblikkets glede, hvis du skjønner. En ting jeg veldig, veldig glad for som da jeg var ung, var at jeg drømte om den store kjærligheten, ikke sant? Og vedkommende skulle være sånn og sånn og sånn og alt det der. Men så dukket jo ikke vedkommende opp. Hvor i verden ble vedkommende av? Ikke sant? Han kom jo ikke som avtalt i gåsehudene. Slik at jeg tenkte, nei, men da må jeg kose meg. Ja. Og da kastet jeg meg ut i seksualitetens rike da. Og var skikkelig på kjøret. For du vet at det jo 2 ting mennesker vil. På sexkjør. På sexkjør, ja, med sexgalskap, som jeg kalte det. Og rakk over så mye som jeg klarte. Hvor lang var denne perioden? Hvor lang den var? Ja. Nei. Hvor lang var den? Ja, nei og nei. Hvor lang den? Ja, det det. Ja, nei og nei. Ja, den varte noen år. Men poenget jo det at jeg skjønte at jeg har ingenting igjen for å si nei. Det ingenting igjen for ikke å ha et seksualliv. Det ingen av disse moralske petistene som kommer og takker meg på dødsleiet og sier 1000 takk, Lars, for at du ikke hadde et sexliv, og hvis du skjønner, og ikke så på porno, og ikke onanerte, og så videre, og så videre. Og det interessante jo at disse kloke mennene, ja, det sikkert også en del kloke kvinnfolk, Jesus, Buddha, hva heter det alt sammen da? Jesus, Buddha, hva heter det nå? Ja, det slår en klokke for oss. Vet du at poenget at de var jo noen skikkelig kåtinger da de var unge. Ja, riktig. Ja, og de fordi hvor har du det fra? Jeg har det fra, dette hemmelig kunnskap. Dette en skjult kunnskap. Ja, du har det fra sikre kilder? Jeg har det fra sikre kilder, ja. Poenget at og det kilder som har rent gjennom historien og tiden. Så de raste fra seg før de ble hellige da, på en måte? Riktig. Og det det som poenget. Ikke sant? At fordi du blir en klok mann eller en klok kvinne fordi du har pult. Du har pult. Og du har drukket, og du har pult, og du har gjort mye annet rart. Poenget at mennesker vi trenger jo, ikke sant? Vi hva det ofte mennesker trenger? Jo, vi trenger liksom sex, og vi trenger ofte å ruse oss. Og det handler om jo selvfølgelig å prøve å komme seg gjennom disse greiene uten at man blir for skadet eller dør av det. Ja. Men vi trenger både sexen og rusen. Og det, ikke minst i unge folk trenger det også for å bryte egne grenser. Men det sånt herlig, men farlig. Som det og bli tryggere på seg selv da, gjennom de erfaringene, selvfølgelig, ja. Så når man blir ikke en klok mann eller et klokt kvinnfolk uten at man har pult. Hva verden har du å fortelle unge mennesker da? Ja, men hvis du selv har gått rundt og knepet hele tiden, og så
Så av alle avhengigheter og tilfredsstillelsesting, så vil du si at sex da det mest sunne å foreta seg. Ja. Og så det her med se masse på porno. Kos deg med porno. For du hadde jo en del sånne antiporno-aktivister på 70-tallet, husker jeg, den gangen jeg var kanskje oppe i 80-tallet også. Og det var noen som dro rundt med et sånt roadshow, som man sier i Amerikaland, hvor de liksom fortalte folk, hadde sånne store møter av folk kom da, og så viser de porno, så fortalte de hvor farlig dette var, og at porno førte til voldtekt. Men det heter jo seg for eksempel i at det veldig få voldtekter, hvis nok i Nederland, hvis det stemmer da. Og det et eller annet mer veldig liberalt når det gjelder seksualitet. Men poenget at hvis man tenker etter, så jo det, Jan, at porno selvfølgelig årsaken, jo den viktigste årsaken til at det seksuelle overgrep og voldtekter. Fordi folk får ut seksuell energi. Det jo helt stikk motsatt, sånn sett. Ja, altså den viktigste årsaken til at det ikke voldtekter. Fordi den forløser det undertrykte. Det forløser undertrykte seksuelle energien. Ja, så pornoen i seg selv, altså det å se bilder og film av mennesker som har sex med hverandre, jo ikke skadelig, og det jo helt enig, men det klart at pornoindustrien har noen sider av seg som kanskje ikke så bra, men det har ikke noe med oss som mottakere. Men det har noe med at noen aktører kanskje ikke like trygge i den verden. Men det har jo noe med hele liksom, skammen og alt ulovligheten rundt porno og sånn også, hvis det var liksom litt mer oppi hvis det var skal vi se, akkurat som vi har mattilsynet, så kunne vi jo ha pornotilsynet da. Altså at man har litt kontroll over det. Jeg likte navnet pornotilsynet. Kanskje vi kan få jobb der. Men altså alle det jo litt sånn som noen narkotika som hasj for eksempel, som hvis det hadde vært lovlig, så ville det kanskje skapt mindre problemer enn at det ulovlig. Ja, muligens. Altså. Men det jo en stor debatt, selvfølgelig. Men når vi nå avslutter, Jan, så jo 15-20, det jo en fin alder, og jeg husker en historie med jeg tenkte du fortelle. Har du også en historie? Du får fortelle en historie mot slutten. Ja, vi får se. Jeg husker da jeg gikk på ungdomsskolen, så begynte det en veldig, veldig flott ung mann i klassen. Han var veldig, veldig muskuløs, sexy, også spilte fotball, ekshibisjonist. Veldig sånn, altså alle guttene misunte han kroppen hans, ikke sant? Og jentene selvfølgelig ville ligge med han. Dette jo naturlig, sånn skal det være. Og jeg var veldig sjalu på han, fordi at jeg syntes han var så flott. Og jeg følte bare at jeg var sjalu på han for at han hadde så flott kropp. Så 18 år senere så møtte han her karen på nattoget mellom Oslo og Trondheim. Jeg husker ikke hvilken retning det gikk. Men det spiller jo ingen rolle for historien. Jo, jeg gikk oppover. Det passer meg som fallos. Jeg gikk mot Trondheim. Og så snakket jeg med han hilsvarende. Han en veldig, veldig hyggelig fyr for øvrig. På vei tilbake til barndommens dal? Ja, ungdommens dal. Og så sa han plutselig til meg, vet du, Lars Daniel, da vi gikk på ungdomsskolen sammen, så jeg var så sjalu på deg. Så du sjalu på meg? Ja, fordi du var så intellektuelt orientert da. Og da begynte jeg å le, og så sa jeg til han, vet du, jeg var faktisk veldig sjalu på deg for at du ikke var intellektuelt orientert. Ja, og var så flott å se på. Og så viste det seg at han senere da utviklet seg faktisk å bli en sånn nyskapende ledende journalist i en sånn stor norsk avis. Slik at han hadde behov for å gå mot det intellektuelle eller det mentale, mens jeg hadde behov for å gå mot det fysiske da, og bli glad i kroppen min da. Og bli kan man si pule mer da, eller ikke bare lese bøker. Ja, så det unnskyld at jeg var vulgær, Jan. Nei, og på ingen måte det tåler det.
Igjen må jeg bare stemme i at jeg kjenner meg igjen i. Jeg har ikke akkurat en sånn historie, men jeg kjenner meg igjen i akkurat det der med å i ettertid få høre at her var det ikke sånn som jeg trodde. Hva tenker du på da? Ja, nei, jeg tenker på for eksempel at jeg i ettertid har fått høre at en var veldig forelsket i meg. Ja. Som jeg på ingen som helst måte trodde ville vært det. Nei. Altså, det var en attraktiv person. Ja. Ja. Og da så jeg vet ikke hva rådet er, men det er ikke alltid sånn som du tror det er da. Nei, rådet er det du ikke er når du er 15-20 år, blir du gjerne senere. Det du ikke får til i denne perioden, får du ofte til senere. Ja. Og fordi, som vi snakket om... Men ikke alltid. Ikke alltid. Det kan gå ordentlig galt hele veien. Ja da, men stort sett går det bra. Og jeg har hatt mine beste opplevelser stort sett etter at jeg fylte 20. Ja. Både når det gjelder jordisk kjærlighet, kos, og når det gjelder hjertets kjærlighet. Ja, og det gjelder meg også. Takk for i dag. Takk til i dag, Jan.